Før så var det bemanning på whiteboard-tavle, som ble skrevet inn i Excel. Distribuert ut på Workplace, som vi brukte da som kommunikasjonskanal. Så den ansatte måtte inn der for å se hvilket prosjekt han skulle være på en uke frem i tid, da, gjerne. Vi mistet den der raske, direkte kommunikasjonen. Det er klart, den er jo, det er jo statisk, da. Den blir jo lagt ut en gang i uka. Vi kan jo ikke oppdatere en liste som er lagt ut flere ganger om dagen. Vi ser det nå at det er mye mer optimalisert. Den har jo vært lettere med Appgarden nå enn vi har hatt med andre systemer. Ja, altså kostnadene, det er jo tid spart. Du ser jo til slutt på båndlinja at de ansatte skal ha klare instrukser på hva de skal gjøre på byggeplass, hvilke prosjekter de skal være på, så man har muligheten til å utføre timer mot det som er kalkulert. Det siste tilbudet vi hadde, så var det et krav om at det var et system for samkjøring. Og så ser vi jo når vi begynner å inn dataene våre, og få digitalisert prosessene, så kommer det plutselig andre muligheter, som vi ser også har en gevinst på klima. Da. Og det er jo veldig lett med AppFarm. For det første, tida mi. Jeg får jo brukt tida på en litt annen måte, men det er kontroll. Nå vet vi i mye større grad enn det vi gjorde før. Da.